Velkommen tilbake til fotballprat med Kine og Keita. Jeg heter fortsatt Stian, og Salvesen har skårt mer enn 8 mål. Mohamed Keita, hva det du skal gjøre for oss neste episode? Jeg sa egentlig 10 mål, egentlig, det var det jeg sa. Han passerer ikke 10, men så gikk jeg ned til 8, men det greit. Han gikk over, passerte 8, gratulerer til han. Han kommer ikke til å score noen flere mål nå uansett. Men du skal gjøre klar talen din til neste episode? Ja. Jeg tar med lys. Ja. Hva var det Salvesen drakt også? Ja. Kini, hvordan var det der? Skal ikke bruke penger på Salvesen-drakt. Nei, men vi sender melding til Salvesen og spør om han kan... Hva skjer? Du starter direkte med nesa di opp i rumpa hans. Ja, vi sender melding til Salvesen, spør om han kan, kan sende den drakta han har skårt 2 mål med nå siste runde. Før vi trykket på record her, så sa Keita at det tels ikke hvis de skårer mot Sandefjord. Det tels ikke, kompis. Jeg kan gå nå og gå og score 3 mål mot Sandefjord. Ja, men det ingen som der, så det ikke rart de kan score. ikke nå, liksom, men de kan, når de stiller opp med laget sitt klokken 6 på søndager, jeg kan gå og score 3 mål mot dem. Skal komme her og telle 2 mål mot Sandefjord. Egentlig så skulle han ikke spille engang. Skulle sitte på benken, kompis. Ja, men det det som så sjukt da. Du snakker om en spiss som er i topp 3 lag i Eliteserien. Bro. Han kan vinne serien. Hva har det med at han egentlig ikke skulle starte kampen, bro? Det sier noe om hvor god han er. Jeg sier du vinner ikke Eliteserien. Han spissen du snakker om skulle bli benka. De skulle vrake han til den kampen. Du skulle begynne å benke han, fordi han har spilt så dårlig. Han har levert så dårlig som spiss. Du skulle benke han. Har du sett scoringen hans? Det er jo klasse. Han hører jo ikke etter han her. Hvorfor skal de benke han? Han er en maskin. En god elitseriespiss. Det som sjukt da, at vi må bare begynne med... Hvordan skal de benke en spiller som har spilt... Jeg vet ikke, men trenerne i Viking, de hadde tenkt å benke han da, før den kampen her. Og så var det en kneskade på han der, Agustino. Det er derfor han startet den kampen mot Sandefjord. Ja, det hvis du følger med på elitserien når vi en elitseriepod, så hadde du visst det her. Det vet jeg ingenting om. Nei, hvorfor har han ikke blitt benket før? Nei, de har jo brukt penger på han, gitt han så mange sjanser. Han har ikke klart å gjøre noen ting på alle de sjansene han har fått. Han skulle bli benka nå mot Sandefjord. Skulle de putte han på benken? For han har levert dårlig. 3 kamper på rad, levert fis, ost. Du har ikke fått med deg, Kenny, fordi det var faktisk en artikkel om det, at han skulle begynne på benken. Men så var det noen som skadet han andre, og det tror jeg Salvesen gjorde selv. For å sikre seg litt elitseriespill. Men ja, da burde i hvert fall noen som burde takke Salvesen etter at han fikk lov til å starte i dag, da. Med han her? Vi snakker om 2 forskjellige ting. Uansett så skal Keita holde en tale. Det skal han. Men vi skulle egentlig begynne et annet sted, men da begynner vi. Viking Sandefjord. Det så ut som Sandefjord skulle klare å holde det til 2-2. I hvert fall lite grann, når de klarer å hente tilbake fra 2-0, liggende 2-0. Ja, men det er sånn som vi har snakket om før. De har ikke noe forsvar. Det er jo... Det er ikke mulig å vinne fotballkamper med den hastigheten de slipper inn mål på. Jeg tror Sandefjord må være det laget i Eliteserien som har sluppet inn flest mål. Men målet, han nå, Keita, Salvesen, han skårer på huet til og med. Han hopper opp, han er en spiller. Sier han alt jeg har å si er det inn i min verden. Så tels ikke. Du spiller på topp 3 beste laget i Norge. Topp 2 beste laget i Norge. Ja, beste laget i Norge da, siden de ligger øverst nå. Og så skal du begynne å telle mål du skårer mot Sandefjord, som datteren min nå på 2,5 år kan gå og score mot Sandefjord. Men ja, det er faktisk ikke feil, fordi jeg har sett datteren til Keita spille fotball, og hun er faen meg sinnssyk. Kenny, jeg tror du hadde slitt på kanten der, altså. Rykket deg på kanten der. Rykket deg kjapt. Ja, det kan gå tenne. Men her er det faktisk... Du er liksom kvinnelig, Jon Karev. Ja, såpass? Ja, maskin. Med teknikk. Jon Karev har teknikk, han? Ja, det det han sier. Jon Karev har teknikk. Ja. Han sa kvinnelig Jon Karev, så sa jeg kvinnelig med teknikk. Det vil si Jon Karev har ikke teknikk. Ja, men han har jo det. Han er jo... Det er sykt. Det er jo helt sykt å si at Jon Karev ikke har teknikk.
Bra, Stian, hør her, jeg orker ikke hvis jeg skal drive og bare prate piss inn I ørene mine. Jeg har ikke kommet hit for at du skal bare pisse meg inn I ørene, bro. Jon Kare var teknikk. Hvor Jon Kare blitt kjent for å ha teknikk da, bro? Fortell meg det, bortsett fra fysikken. Men har jeg spilt I Premier League? Ok, hvor mange spillere ser du ikke I Premier League som ikke har teknikk? Han har ikke dårlig teknikk. Han har dårlig teknikk? John Terry hadde teknikk. Ja, det jo midtstopper. Han spiller Premier League, det det kriteriet ditt også. Ja, men han har jo... Så alle som spiller Premier League, alle som spiller Premier League, alle som spiller Premier League har bra teknikk. Ja, det du sier, De har ikke dårlig teknikk. Men det svar ja eller nei? Ja, de har ikke dårlig teknikk. Det dårlig teknikk, kompis. Det folk som spiller I Premier League som har dårlig teknikk. Ja, der det veldig mange som har dårlig teknikk. Du må jo ha... Hva diskusjon blir? Hva er det du diskusjon til? Det jo en heftig... Det beste ligaen. Du må jo ha bra teknikk for å spille der. Det spørs jo hvem du sammenligner med, men han har jo bra teknikk. Bro, hold det. Ok, la oss bare holde. Jeg har skjønt at du bare pratet tull I dag. Nei, la oss bare holde oss til Jon Karev. Har Jon Karev bra teknikk, ballbehandling eller ikke? Nei og nei. Har han det eller ikke? Ja eller nei? Det ja eller nei spørsmål. Ja. Ferdig. Har han det? Nei, ferdig. Det ferdig. Hvis du spør om en som har dårlig teknikk, da kan vi si Peter Kovacs. Det ikke noe forskjell på Peter Kovacs og Jon Karev. Jon Karev jo mye bedre fysisk enn Peter Kovacs. Det eneste. Peter Kovacs har faktisk bedre teknikk enn Jon Karev. Nei. Ikke tull. Du har spilt med Kovacs på sitt beste? Ja. Hæ? Ja. Ja? Når? Når han var I Sarpsborg. Vent litt nå. Fordi jeg husker en ting. Kini, når du spilte den oppvisningskampen mellom Mjøndalen og Godse, og Kovacs kom I baris bort til Keita, da så du smil fra øre til øre. Så jeg tror... Vi lar det ligge dø, fordi jeg vet at Keita en Kovacs-fan. Det greit. Vi legger den dø. Du kan ikke, bro, jeg forstår ikke hva Kini, liksom, hva, kom du I dag bare for å diskutere sånn helt unødvendig, eller hva greier, liksom? Nei, jeg kom for å hylle Salvesen. Hylle Salvesen? Ja, han putte to nå. Mot Sandefjord? Ja. Bro, vi må begynne å ta med sånn våtservietter. Men var det straffe etter den situasjonen mellom Brekalo og... Ja, den grei. Det grei, fordi ja, de sier at det der en... Han er uflaks da, fordi det sånn... Jeg tror han tar opp hånda, enten for at han har lyst på altså, enten sånn, nei, det her ikke straffe. Eller sånn, hei, hei, dommer, liksom... Han tar opp hånda for å si at dette her ingenting. Og så skyter Sandefjord-spilleren I hånda han har oppe. Og da det sånn... Det faktisk... Ja. Ballen jo ikke inn... Altså, den på vei ingen steder. Ja, hva gjør han opp med hånda? Han tar opp hånda for å si at... Den første duellen ikke straffe. Nei, han bare maks uheldig da. Men det aldri... Hva slags uheldig? Du inne I boksen og... han prøver bare å si hei, hei, hei. Mens ballen en meter fra deg? Ja, derfor sier han jo maks uheldig. Fokusere på spillet. Hva skal du drive og si fra til dommeren? Det ikke din jobb å dømme. Nei, din jobb jo å forsvare deg. Få ballen ut av boksen, og så snakker du til... Det det profesjonelle spillere gjør. Du klarerer ballen, og så etterpå går du og tar det med dommeren. Ja, du tar ikke med dommeren mens ballen ligger og spretter og spreller inn I 16-meteren din. Ja, Max uheldig, hva uheldig fotball, der? Det ingenting som uheldig der Fotball følelser, bro Han reagerer Reagerer mens spillet foregår en halv meter fra deg Ja, men han bare sier sånn Nei, dette her er ikke straffe Og så Bro, hvor uflaks har du Når et skudd går Det ikke noe uflaks Det ikke engang på vei mot mål Skuddet ikke på vei mot Det ikke noe uflaks Det ingen uflaks Det uprofesjonelt Det to forskjellige ting Det der ikke uflaks Ballen en halv meter fra deg Først blir ferdig med situasjonen Og så går du og snakker til dommeren Ja, men Hva diskuterer du? Mats uflaks og finne på unnskyldninger foran og tanta til Sofie og høyre og venstre. Tanta til Sofie. Det vi har spilt inn I snart 10 minutter og tanta til Sofie allerede på bordet. Nevnt. Nå det farlig her. Ja, men det er jo uflaks. Men Viking, Sandefjord, det jo et vanskelig lag å spille mot tydeligvis, fordi, men de vinner jo ikke mange kamper, men de klarer å gjøre det verste ut av motstander. De klarer å få det verste ut av dem. De bare kommer og kaster bort tiden til folk. Sandefjord det de driver med om dagen. Men Viking de leverer. De har nå fortsatt en ubeseiret rekke på uendelig mange kamper. Jeg klarer ikke å telle så langt. Det 12, 13, 13 nå. Ja, en uavgjort. Ja. Resten seier. Ubeseiret. Nei, ja, det ubeseiret. Det riktig. Ja. Så, og Bodø-Glimt jo litt bakpå, men Viking nå, jeg spør igjen. Holder de helt ut? Nei. De holder helt ut. Der vi ja og nei. Hva argumentet ditt for at nei, det ferdig. Vi skal ikke ha noe argument. Jeg tror både Glimt har det. Jeg orker ikke. Da, vi går til gårsdagens kamp, som vi egentlig skulle begynne med. Ålesund-Stabæk. Der har vi Bob Bradley-Keita. Og Bob Bradley,
Han har ikke vunnet kampen da. Nei. Han har fått med seg et poeng på tre kamper. Og det er ikke en dårlig start med Stabæk 3. Det er ikke en dårlig start, men dette her var en viktig kamp for Stabæk å vinne. Og det er sånn, det er teit å si da, men når du ikke klarer å slå Ålesund, så er det faktisk et problem. For de hadde, Stabæk hadde nok sjanser å liksom, kanskje hadde fortjent å vinne sånn overall da, men i den kampen. Men de ligger der nede for en grunn, og det er sånn at de, hei, du klarer faktisk ikke å slå det laget som alle andre lag klarer å slå i ligaen. Men Kini, de ligger jo rett bak hverandre. Og si Stabæk har to mindre kamper spilt enn Haugesund, som ligger over dem også. Så det er jo håp for Stabæk, i hvert fall med ny trener inn. Ja, det som er sjukt også er, det er ny trener inn, men han har faktisk også puttet inn mange nye spillere. Så det er jo, han har gått inn og gjort ganske store forandringer ganske med en gang da. Og det er jo et sinnssykt mål Stabæk får med seg. De dunker den jo opp i krysset. Keita, Bob Bradley, overlever Elitserien med Stabæk 2023. Det som er mange av de grunnen til at han har gjort de forandringene, han har en spillestil. Og da vil jeg si, han må jo ha spillere som kan spille den spillestilen hans på best mulig måte. Og utifra de forandringene, det vil si det laget som var der, som drev og spilte gjennom hele sesongen, har ikke de ferdighetene som skal til for å spille hans spillestil. Derfor har han gjort de store utskiftningene som han har gjort. Og når han har gjort dem, så tar det noen kamper før det setter seg. Allerede nå så ser du mot Ålesund at den spiller Stabæk. Selv om de bare tar ett poeng, så spiller de bedre fotball enn det de gjorde tidligere. Ja, det gjør de. Det gjør de. Men problemet er nå er at de har ikke så god tid. Men de har ikke så god tid. De har hatt dårlig tid hele sesongen. De har jo ligget der nede hele veien. Ja, men hvis han skal jo sette inn sitt preg på laget, og det er greit, men det er mye forandringer. Og selvfølgelig er det poeng som, det er poeng som teller nå. Men nå møter de Tromsø, HamKam, Lillestrøm, Rosenborg, Sarpsborg, Bodø/Glimt, Vålerenga, før de får Sandefjord og Haugesund til slutt. Jeg vil ikke si at det er det beste kampprogrammet heller for et Stabæk-lag som sliter. Det er akkurat derfor det er enda viktigere å spille bra fotball. Du må spille bra fotball for å vinne eller ta poeng mot lag som er bedre enn deg på papiret. Du kan ikke gå og spille mot lag som er bedre enn deg på papiret og spille som alle andre norske trenere. Med en gang de møter et lag som er litt bedre enn dem, 4-5-2, nei, 4-5-1, og så skal du ligge lavt og så satse på at du flakser inn ett mål eller to. Det går ikke, kompis. Det er bedre for Stabæk og det spillet blir satt, og de rykker ned ett år, og kommer tilbake akkurat som Brann gjorde. Men får du med Bradley hvis de rykker ned? Han har sagt han vil være i samtale med klubben, men, eller de planlegger for fremtiden, men får du med han? Det kan de få hvis Stabæk nå skjønner at det, hei, vi kanskje rykker ned, vi må kanskje begynne å satse ungt, og så bygge opp et helt nytt lag, og gi han her litt ressurser til å bygge et helt nytt lag. Så for han har jo gjort det en gang tidligere med Stabæk. Hvorfor skal han ikke gidde å gjøre det en gang til? Men kanskje denne gangen at de lover han at når du har bygd det laget du vil ha, så skal vi putte enda mer penger bak laget, så du kan kanskje begynne å kjempe mot de som er på toppen og spille ut i Europa. Da tror jeg han blir. Han har gjort det en runde før med Stabæk. Men tror du ikke det er noen andre klubber som er mer interessert i han enn... Selvfølgelig er det, men nå har han vært på en runde, havnet tilbake i Stabæk igjen. Det må jo være en grunn til det. Han begynner å bli gammel. Og han har lyst til på den utfordringen kanskje da. Det er en klubb som han trives i og sånt. Han ser ikke potensialet. Og Stabæk har jo stort potensialet. De har jo vært en av de største klubbene i Norge før. Han må jo lukte noe der siden han kommer. Hvorfor kommer han dit? Ja, men, han trives der. Ja, men det tar tid. Det tar lang tid å bygge opp hvis de skal rykke ned, og så skal de rykke opp igjen, og de skal... Kanskje hans siste prosjekt? Hvor gammel er fyren egentlig? Han er over 50. Det skal jeg garantere. Han er beste for han er over 60. Nærmere 60. Nei, over. Han er 66 eller noe, tror jeg. Han er 65 år gammel. Ja. Ikke sant? 65 år gammel. Hvor skal du? Perfekt. Jeg tror det er en av hans siste prosjekter. Jeg tror det er å gjenreise kjæringen i Stabæk. Stabæk, du vet Bærum, du trives der. Du har vært der før. Liksom, du trives der. Hvorfor ikke være der neste 5-6 årene og bygge en hel klubb
sånn at de blir stabile, som, sånn som de andre toppklubbene som går ut og spiller i Europa og så videre og så videre. Hvorfor ikke være det, den som styrer et sånn, sånn klubb, enn å drive og flytte på deg hele tiden? Med en gang det går dårlig, så får du sparken. Men en sånn trener, det jo ikke snakk om at du bare skal flytte på deg. Det snakk om at, hei, en sånn trener, du nødt til å, når, hvis du rykker ned, eller du holder deg med laget, du nødt til å gi han, du nødt til å gi han penger og midler som gjør at, hei, jeg kan hente penger, de spillere trenger, jeg vil. Du trenger ikke noen penger i den OBOS-ligaen for å sette sammen, hvis du har en gjeng med unge gutter, som du kan utvikle, som har potensiale, ja. Er det en som kan få ut potensialet i de unge gutter, så er det han. Du trenger ikke noen spesielle penger for å rykke opp. Er det noen dager, er det, altså det er jo ikke sikkert de rykker opp første forsøk uansett. Hvorfor ikke? For det andre lag som har lyst til å gjøre det samme. Ja, hvorfor skal ikke Stabæk rykke opp? Det blir det samme som hvorfor skal Stabæk rykke ned? Fordi de har gjort det dårlig hele sesongen? Ja, men nå det er vanskeligere, derfor, derfor det er vanskeligere å rykke opp fra OBOS enn å holde seg i Eliteserien. Det er det faen ikke. Ja. Du må snakke med en mann som har gjort det to ganger. Det er jo, det er jo mye vanskeligere. Det er vanskeligere å rykke opp fra OBOS enn å, rykke, enn å holde seg i Eliteserien. Ja, ja, ja. Det er det dummeste jeg har hørt. 100%. Det er det dummeste jeg har hørt. Hvorfor det? For å holde deg i Eliteserien så trenger du å vinne hva da? I OBOS-ligaen så møter du fire lag som kan spille fotball. Resten de kan ikke spille fotball. Ja, men du har ikke råd til å tape. Du har ikke råd til å tape kamper. Du kan tape kanskje, ja, du kan tape noen få kamper i løpet av en hel sesong. Ja. Ja, men spiller du i Eliteserien og du skal holde plassen din, så trenger du bare å vinne kanskje seks kamper. La meg spørre deg med et spørsmål. Er det vanskeligere å tape kamper eller å vinne kamper? Hva er vanskeligst? Er det vanskeligere å komme til banen og med vilje tape kampen eller vinne kamper? Hva er vanskeligst i fotball? Hva slags spørsmål er det? Er det vanskeligst å vinne eller tape kamper? La meg spørre deg et spørsmål. Du prøver jo å vinne kamper. Hva? Du prøver det må være kødd det han sa nå. Okay, så når det må være kødd. Når du er i Eliteserien, ja, for å holde deg i Eliteserien, ja, du må vinne kamper. Ja, men du trenger ikke å vinne like mange som når du må rykke opp. For når du må rykke opp, men, da har du ikke grunn til å tape. Ja, men hør, fotball handler ikke om... Det handler om å vinne kamper, men det er ikke det samme å vinne kamper i første divisjon som å vinne i Eliteserien. Det så du på Brann. Du prøver å si til meg, det er samme. Er det lettere å vinne kamper i første divisjon? Er det ikke det, enn å vinne i Eliteserien? Du møter jo lettere motstand i første enn i... La meg spørre deg, du har ikke de samme spillerne. Og greia er at hvis du spiller... Vi sier jo her nå at du rykker ned med den stallen de har, med de unge spillerne, og skal bruke ett år på å utvikle den nede OBOS, samtidig som de må jo vinne det de må vinne for å komme tilbake i Eliteserien. Ja. Nå har de smak på Eliteserien. Det vil si de har et høyere nivå inne enn de som er nede i OBOS. Så når de går ned i OBOS, de kommer ned i OBOS, de skal være antatt bedre fotballspillere enn de som er nede i OBOS. Fordi de har spilt på et høyere nivå enn de som er nede i OBOS. Ja, ok. De kan bruke OBOS-året samtidig som de leverer og utvikler seg til å bli bedre elitseriespillere til neste år når de kommer opp igjen. Kini, du kan ikke sammenligne Stabæks situasjon utenfor hva du har vært igjennom i Mjøndalen. Jeg snakker ikke om det. Deres mål har vært å rykke opp fra OBOS inn i Eliteserien, og så bare gjøre det beste vi kan, og så ser vi hvor vi havner. Det er to forskjellige ting å si. Vi skal rykke opp fra OBOS inn i Eliteserien for å prestere bedre enn vi gjorde året før. Så det er ikke samme. Ikke begynne å sammenligne men, hva du har vært igjennom med Mjøndalen og det eventuelt prosjektet Stabæk skal igjennom nå. Nå tar Kini... Jeg skal bare forklare deg nå. Kini tar opp telefonen her. Skal du ringe noen og tro oss, eller hva skjer nå? Jeg skal bare si til dere nå. Fredrikstad, som leder OBOS-ligaen nå, de har i år tapt en kamp. De har spilt 9 uavgjort, men de har tapt en kamp. Ja, ok. Da går vi til Bodø-Glimt. Du har ikke råd til å tape kamper. Hva er poenget ditt? Du har ikke råd til å tape kamper. Så hvis du går inn i en... Hvis du kommer inn i en periode... Du dro opp Fredrikstad. Hva er poenget ditt? Hvis du kommer inn i en periode og du taper 2-3 kamper på rad... Hvis du taper 2-3 kamper på rad... Så er det mye å hente inn igjen. Hva er poenget? Hvor kom til poenget ditt? Hvis du får en dårlig periode... Og det er mest sannsynlig det skjer. Men... Hva er poenget ditt i forhold til Stabæk? Poenget mitt er da at, hei, hvis du sklir en gang, så ryker opprykket ditt. Men hvis du sklir 5, 6, 7, 8 ganger i Eliteserien, så betyr ikke det at du rykker ned. Herregud, det er derfor jeg sier at det er lettere å holde seg når du først er i Eliteserien, enn det er å rykke opp.
Fordi du har ikke råd til å gjøre tabber. Det kan du gjøre i Eliteserien. 100 ganger. Det kan du gjøre. Det derfor du rykker ned. Du gjør tabber. Det derfor du rykker ned. Hva det du mener? Ja. Du har råd til å gjøre det i Eliteserien. Nei, du, i Eliteserien så blir du straffet enda hardere for å gjøre tabber enn det du blir nede i Obos. Ja, men det, du kan men, gjøre nei, det la meg og fortsatt der. Holde plassen. La meg stoppe dere der. Han prøver å si til deg også. Som du har sagt, hva som helst kan skje i Eliteserien. Du kan gå på smell etter smell etter smell, og fortsatt kan du overleve. Og det jo fakta. Men fortsatt, du snakker mye pisken i. La oss gå til Bodø-Vålerenga. Det ikke pisken i hele tatt. Du er den sykeste. Du er helt syk i hulet. Men jeg har et spørsmål. Du dro inn Fredrikstad. Ja. Hva var poenget ditt med det i forhold til Stabæk? Vi snakket om Stabæk. Du kom med Fredrikstad. Hva det du fordi de leder i Obos-ligaen nå. Og de leder i Obos-ligaen fordi de har tapt en kamp til nå. De har tapt en kamp. Ja, men du, la meg gå til gamle treneren din da. I Kongsvinger. Ja. Han har tap, uavgjort, seier. Ja. Han ligger fortsatt på tredjeplass. Ja. Det ser ut som de lå på smell etter smell. De lå på førsteplass. De har ligget på førsteplass i nesten hele år. Men det ser ut som med syv tap. Og nå er de i en dårlig, ja, nå er de i en dårlig periode. De har hatt en dårlig periode. Tapt noen kamper. Plutselig de nede i blant de andre lagene. Okay, hva skal du si med det året? Kan fortsatt rykke opp. Hva skal du si? Men kan også ikke rykke opp. Det er poenget mitt. Du ligger på førsteplass nesten hele veien. Hva skal du si? Taper et par kamper, og så nå er du ikke der lenger. Hvordan er det du vurderer fotball? Hva skal du si om året til Brann da? I Obos? Ja, de tapte jo ikke en eneste kamp. Men se hvor de ligger i Eliteserien nå da, bro. Ok, vent da. Herregud, Brann ligger på fjerdeplass da. Ok, men er det vanskeligere å gjøre det Brann gjorde? Nei, men de taper jo ikke kamper i Eliteserien heller. Ja, er det vanskeligere? Jeg henger ikke helt med. Ja, men vi henger ikke med heller. Nei, fordi du snakker om se på det var Brann. Er det vanskeligere å gjøre det Brann gjorde ved å gå gjennom en hel sesong og vinne? Ja. Enn å tape kamper? Men ok, la oss si Brann da. Ok, det Brannlaget, det går gjennom hele Obos uten å tape kamper, og så går de opp, rykker opp til Eliteserien. Bro, det laget der, det ligger på fjerdeplass i Eliteserien. Men Stabæk ligger på femteplass i Eliteserien. Si at det er det jeg ville. Så du forklarte der akkurat det jeg prøvde å forklare deg tidligere med Stabæk. Da kanskje det prosjektet der Bob tenker i forhold til Stabæk. Ok, jeg rykker ned, jeg har de unge gutta her, jeg utvikler dem akkurat som Brann gjorde. Rykker opp igjen i Eliteserien. Da har jeg et ungt lag som har erfaringen fra Eliteserien, kommer ned i Obos, blir bedre fotballspillere, kommer inn i Eliteserien igjen, presterer bedre. Som Brann gjorde. Og så kommer du her og... Det er vanskeligere å rykke opp fra Obos enn å holde seg i Eliteserien. Det er mange nye spillere som har kommet til Brann også. Ja, men hva var det jeg sa i forhold til at ok, vi rykker ned, vi utvikler de spillerne vi har, vi rykker inn i Eliteserien igjen, ja, men putter selv om du, penger, selv om du, henter noen nye spillere. Selv om du utvikler spillere, så betyr ikke det at du rykker opp. Selv om du utvikler noen spillere du har i et lag. Bare fordi du rykker ned med et lag, så kan du bare si, vi har masse unge gutter her, så vi kan bare rykke ned, og så utvikle de til å rykke opp. Og når vi rykker opp da er de plutselig så synssykt gode, at da kan vi gjøre akkurat som Brann. Skal vi ta med dette toget videre til Bodø? Det er jo helt sykt. Visste du at du har togstasjon i Bodø? Det er bare en person i Bodø. Og det er? Amal Pellegrino. Tusen hjertelig takk. Da må jeg spørre. Det er eksperter som sier, hva er feil med Bodø-Glimt? Og hva svarer Bodø-Glimt rett og slett da? Vi har bare en Pellegrino. Her er det ikke noe feil. Vi har alt på stell. Hva gjør man med en mann som skårer 4 mål i Eliteserien mot egentlig en av Norges største lag, skulle vært, som ligger i hovedstaden vår, Vålerenga? Er ikke det landslagsmateriale? Vålerenga har blitt lurt. De gikk og møtte Ålesund forrige uke. Trodde at de var friske med? Trodde livet var herlig. Trodde det var det som var å spille i Eliteserien. Så får de smake på ordentlig angrepsfotball. Men hva skjedde? De gir jo bort en heva straffer da. To straffer. Ja, men det er ikke gi bort. Det er jo sjanser. Ja, det er jo sjanser. De kommer jo opp dit. Enten så er det sjans på mål, eller så er det gi straffe. Så det er jo noe som må til. Keita. 4 mål. Toppskårer. Alene på topp i Eliteserien. Fortsatt ikke landslagsplass. Han må score 8 mål. Kunne gått til utlandet for litt siden. Noen bøy 15 millioner på han. Ja, jeg vet ikke hva. Men hva han er han skal gjøre, liksom. Over 30 år. Hva skjer med det kan være, Amal Pellegrino når sesongen i Eliteserien er over?
Er det ett år til han har igjen I Bodø-Glimt sin kontrakt? Med den alderen så Jeg tror det. Han har vel det? Han har signert jo noe ny før sesongen, gjorde ikke det? Jo, men mulig det var noen sånn opsjon på ett år til. Når du snakker om å gi bort straffespark, når du sparker den I trynet, sier du faktisk bort et straffespark. Ja, men det sa du jo ikke I sted. Ja, det, jeg forandrer mening på det ene straffesparket. Det kan jeg gjøre. Å oh, ja, ok. Vålinga øynene håp når de setter inn 3-2. Du har litt klabb og bab inn I midten etter Bodø-Glimt ved to anledninger, som førte til to mål. Avslutningsmålet til Amal når han løper alene fra midtbanen, runder keeper og setter han kontant I mål. Han skårer jo, altså han trenger bare å få ballen inn I, han trenger faktisk bare å få en sjanse, men sannsynlig han skårer. Han har vel... Hvis du ikke kommer på landslaget nå, da det liksom, da... Da må du bare begynne å spille Hvorfor skal han hockey komme nå? Det ikke noen poeng I at han skal komme på landslaget nå. Nei, men la meg spørre et annet spørsmål da. Hvis Amal hadde vært 24 år og gjort det her, hvor hadde neste steg vært da? Poenget at det har ikke noe å si. Landslag den de spillerne som presterer best under enhver tid som skal være på landslaget. For landslaget når du går der, det ikke snakk om noen utvikling eller noen ting. Det de beste som skal være der da. Hvis det en kamp I morgen, hvem de beste 25-30 spillerne fra Norge? Kom her. Eller 24 spillerne, eller 20 spillerne, eller hva enn de tar ut I en landslagstropp. Det sånn en landslag skal være. Fordi de skal levere I morgen. Ikke hvem som kan bli best neste år, eller året etter. Da må de velge neste år, etter de som best neste år. Det sånn et landslag skal velges ut. Utifra hva de leverer. 22 mål på 22 spilte kamper. Jeg vil ikke si at han har spilt alle kampene. I litt serien år? Han startet første kampen. Han har ikke spilt alle kampene. Første kampen. Og neste mål på lista har 14 mål. Han har faktisk spilt... 15 han har, maks, har Adams. Jeg tror han har maks... Ja, unnskyld, Bård Finne 14. Ja. Jeg tror han har maks 3 kamper som ikke fra start. 3-4 kamper. Så han har mer enn 1 poeng I snitt da? Nei, han har jo kommet inn. Han har 30 målpoeng. Med, ja. På 22 kamper. Men altså, ja, nå, vi ikke noe tvil om at han poengspiller I Elitserien. Men han kommer aldri til å komme ut på landslaget. Altså, det ikke noe poengspiller akkurat nå, han best I hele Elitserien. Det ingen spillere som angrepsspillere som bedre enn han. Dropp best I Elitserien og landslaget. Hvis han hadde 24 år og gjort det her, hva hadde neste steget vært da? Neste steget hadde vært toppklubber I utlandet. Det jo automatisk, det ikke noe... En av de 5 største ligaene? Ja. 100%. Du ser jo spillere nå som ikke gjør 10% av det der engang, som havner I Ajax og sånn. Det var jo han, Molde-spilleren. Ja. Og et siste... Har han levert noe I nærheten av hva Amal Pellegrino har levert? Du spiller jo I helt forskjellig posisjon. Han spiller def mitt. Jeg snakker hele elitserien. Folk går jo ut av elitserien. Skal jeg... Nei, men Kenny, det greit du sendte melding til meg før podcast-episoden at du skulle ta Kate I dag. Nå det ferdig. Nå det tatt av. Herregud, ta! Meg, han tar ikke meg. Jeg er seriøs. Hvordan tar han meg? Nei, vent da. Sier bare sånne dumme ting. Nei, men du sammenligner en spiller som spiller def mitt mot en spiller som spiller... Du må høre etter hva jeg sa. Jeg sa, det spillere fra elitserien som leverer 10% av hva elitseriens beste spiller per dags dato leverer. Og drar til... Topp 4, topp 5 ligaer I Europa. Og så sa du som Ajax. Som for eksempel Ajax. Ja, og ja. Da tenkte jeg at du tenkte på han som dro til Ajax. Ja, helt riktig. Ja, spilte han ikke I Elitserien? Han ikke blant en av de spillere I Elitserien? Jo, han er god eller ikke, ikke det som spørsmålet her. Og han er 20 år. Ja, og? Et spørsmål til. De kjøper jo potensialet. Ajax kjøper potensialet. Han sa jo 24 år. Ja. Hadde han gjort det han gjør når han var 24 år? Ja, men la meg spørre nå. Et spørsmål til. Hvor mange år har Amal Pellegrino igjen? Han 33 år nå. Hvor mange år har han på toppnivå nå? Så lenge du leverer 22 mål siste 3-4 sesongene, så spiller du selvfølgelig til. Om han så faller 50% da, og leverer 10 mål hver sesong, så kan han fortsatt spille. Mer enn god nok for godse. Det ikke mange spillere som kan levere 10 mål per sesong som andre spiller. Som Viking har kjøpt, brukt flere millioner på en spiller som ikke klarer å levere mer enn sliter med å levere 10 mål I løpet av en sesong. Som spiss.
Ikke som kant en gang. Hva tror du, Kenny? Ja, jeg tror jeg tror ikke han kan spille i et lag som i Gods i like mange år som han kan spille i Glimt. Da. Han kan spille i et topplag hvor han får brukt det han god på. Han blir satt opp i posisjoner som gjør at han kan score mye mer. Det han god på, er han, det kan han gjøre i mange år. Så nei, men hvis jeg skal tippe, jeg tipper han kan spille fotball i, jeg gir han 3 år til på toppnivå. Sånn hvor han leverer. Greta, hvor mange år gir han? Det kommer helt an på om man har mye skade og sånn her. Det er bare det det går på. Etter man passerer 30, så er det bare hvor mange kamper klarer du å spille i løpet av en sesong. Amal ga ut bok for litt siden. Og da var en av objektene som ble intervjuet, sa at det som er forskjellen på Amal og de andre, er at Amal ble jo proff litt senere. Det har ikke noe å si. Han nei, men da, da kan det være at han har ikke samme slitage på kroppen sin som de spillerne som har trent på høyt nivå over så mye lengre tid, da. Kan det være noe? Han spilte jo i andre div og første div. Ja, det er ikke samme treningshverdag som i Eliteserien. Det er ikke samme treningsmengde. Det er verre. I løpet av en uke. Det er verre. Ok, nå dere to. Stopp. Vent litt, bare veldig. Jeg orker ikke. Fordi du må gjøre ting. Du må gjøre ting ved siden av. Det er mer slitasje. Du må gjøre ting ved siden av. Hva faen har det med fotball å gjøre? Fotball? Ja, men at du må sitte på, som lærer på et kontor. Hva har det med fotball å gjøre? Slitasjen totalt. Hva faen er han snakker om? Han er det er jo mer å gjøre. Det er mer å gjøre i løpet av en dag. Som hva da? Som har med fotball å gjøre, som hva da? Altså, hvis du slitasje, han snakker om slitasje. Ja. Som skjer i, når du spiller fotball. Ja. Andre ting som hva da? La meg si en ting. De som spiller i første div og andre div, de trener ikke så veldig mye mindre enn de som er i Eliteserien. Ja, færre treningstimer i løpet av en uke enn de som spiller i Eliteserien. Færre kamper. De som er i Eliteserien er 100%. Det er ikke færre kamper. Ok, de spiller cup hele veien, eller? Ja. Er med i Europa? Spørs hvor langt de kommer. Det er jo ikke alle norske lag som er med i Europa. Det er 4 lag som er med i Europa. Og de er ute ganske fort. Og så? Og så? Du prøver å si til meg. Antall treningskamper. Alt. Glem treningskamper. Bare vent litt. Er det ikke mer slitasje å stå opp klokka 8, gå og jobbe til klokka 3, gå på trening, komme hjem? Jeg tror ikke beina dine blir enn å stå opp klokka ni, gå og trene klokka 10 til 12, få mat, og så ferdig med dagen. Men blir beina dine ødelagt av det? Hvilken slitasje får du? Får lysken din slitasje av det? Det tar på, da. Du får ikke hvilt like mye som en som går hjem og hviler. Men da gir ikke det mening. En eliteseriespiller trener kanskje 2 ganger i løpet av dagen. De trener kanskje klokken 9, og så trener de 2-3. Hver dag? Ikke kanskje 2-3 ganger i uka. Men alle andre dager de trener. Ja, men spørsmålet er, har en eliteseriespiller flere treningstimer i løpet av en uke enn en OBOS-spiller? Det er det som er spørsmålet. Det er ja eller nei. Det er ikke noe om man står opp og spiser lunsj og er på læretilværelse og venter der. Det er ikke det som er spørsmålet. Læreværelse. Nei, så den personen du snakker om nå, den kan gå etter en økt, så kan den gå hjem og hvile og gjøre seg klart i økt nummer 2, hvor den kanskje gjør rehab. Den andre personen, hva gjør den? Jo, nei, den må gjøre andre ting. Jeg vet ikke hva Kenny har spist i dag, ass, men det er ikke tikka masala, for jeg har... Hæsj, ass, dere er jo helt syke. Er det flere treningstimer for en eliteseriespiller i løpet av en uke enn det er for en OBOS? Vi snakker om slitasje. Er det sånn at bare fordi du spiller eliteserien, så må du være med på alle treningene som gjennomføres? Bro, slitasje kommer jo ut fra hvor mange timer du er på en fotballbane og trener eller spiller kamp eller bare den der. Ja. Vi trenger ikke å ta med kampen. Vi har lagt kampene være til siden, ikke sant? Ja. Vi tar med bare treninger. Ja. Er det flere treninger for en eliteseriespiller i løpet av en uke enn det er for en OBOS eller andre div? La oss bruke et annet eksempel. Kenny, du var en av Norges største talenter som Beck. Det var han faen ikke. Det er ikke jeg som har sagt, det er avisa sagt. Det er bare piss. Det er avisa som har sagt. Da trente du med Godse, ikke sant? Ja. Hver dag. Ja. Ok. Nei, han trente ikke med oss hver dag. Nei, men stopp. Amal Pellegrino, hvor trente han? Det vet ikke jeg vel. Nei. Du sa jo han spilte andre div og sånn. Han trente deg. Vi kan bare ta det som eksempel. Ja. La oss begynne. 15-16 år. Hvor mange ganger trente du i uka? Ja, hver dag. Hver dag. Amal Pellegrino, 3 ganger i uka? Nei, han trente hver dag. Ja, på egen hånd. Ja. Ikke sant? Ja. Ikke, han trente ikke
Og da trente han ikke. Du på løkka med vennene dine, sånne ting. Ja. Ikke sant? Ja. Han trente der du måtte være slave. Ute maks. Ja. Ja. Er det mer slitaktig? Helt tiden. Jeg sier ikke at Amal ikke trente hardt, eller de andre som ikke på toppnivå da trener hardt. Han trente, jeg vet han trente. Og så signerer du proffkontrakt. Du trener hver dag. Spiller på dårligere bane. Amal spilte med kompiser. Trente, greit, de trente hardt også. Men han trente med voksne mennesker. Som hadde kveldsjobb og sånne ting. Han trente 1,5 time på kvelden. Han spilte fotball hele dagen med vennene sine. Hvis du fikk skade, du fikk ikke samme behandling og så videre. Kini. Og så, vent litt nå. Når slo Amal på grunnen igjennom? 27 år. Ja, men han begynte å spille på toppnivå 23-24. Nei, han dro jo til Bærum. Når Bærum, dro han til Bærum? Ja, 23 eller 24. Ja, ok. Og da begynte han å trene. Da har du allerede trent i 8 år Og det andre div, de trener 4 dager eller 5 dager i uka. Ja. Jeg vil ha andre div trener 4-5 dager i uka. 4-5 dager i uka. Ja. Ja, men da trener et elitelag mer enn en andre divisjonslag. Da har du trent 8 år hver dag. Ikke sant? Og da har han kanskje trent halvparten av mengden din, jeg vet ikke. Ok. Jeg tror ikke... Vent da, da kan du snakke om to ting. Da kan du snakke om slitage, eller du kan snakke om at du har bygd et grunnlag. Det er to helt forskjellige ting. Bro, la oss gå videre. Da kan du like gjerne kollapse for at du ikke har et grunnlag. Hankam spilte mot Sarpsborg. Dere er helt syke. Hankam spilte mot Sarpsborg. Bare tull. Og der ender det 1-1. Jeg skjønner ikke hva som skjer med Hankam. Jeg var i Hankam nå i helga og spilte cup der. Ja, eller Hamar da. Som det er kjent. Ja, jeg var i Hamar. Jeg har kjørt for vi stedet til Hamkam. Ok. Tusen takk, Kini. Eller Bryskeby. Drittsekk. det er jo et ganske svært og fint sted. Mye åker og sånt, men det er fotballspillet der i hvert fall. Og svær stadion. Ja, det er det. Jeg skjønte. Og så var jeg ved Vikingskipet. Så på det litt. Det var fint. Ja. Men Sarpsborg, de er jo et bra lag. Men Hamkam, jeg skjønner ikke hva som skjer med de. De er et synssykt lag om dagen. De leverer hele tiden. De ryster elitserien. Ryster, rett og slett. De har tapt 1 kamp på de siste 5. Så spørsmålet mitt er, hvorfor får Hamkam det til, og ikke Stabæk? Og ikke, ja, Sarpsborg får det til, da. De har gjort det veldig bra, de også. Men hvorfor får, Hamkam er egentlig ikke en stor klubb. Nei, jeg tror de bare rykket ned, og så bare utviklet de 1000 talenter, og så opp, og så nå herjer de. De ble kvitt Markus Pedersen, og etter det har det gått veldig bra. Tar jeg feil? Det har gått han var bare innom da. Ja, han var bare innom. Jeg sier ikke noe stygt om Markus Pedersen, men... Men de har ganske bra... Jeg sa jo før sesongen at hvis du kvitter deg med Markus Pedersen, så du kvitter deg med han som skal score mål. De hadde ikke noe spiss. Og etter det så har de motbevist meg. Og skårt mål. Og vunnet kamp. De har jo han fra Vålerenga. Ja, men han har ikke spilt nesten i det siste. Men Kirkevold har vært... han har skårt en del mål i det siste. Og... Ja, og så hentet de han Moses Mava fra Kristiansund. Målskårer. Spiss. Moses Mava er kant. Hva mener du? Han er kant. Ja, men han spiller jo på topp. De spiller med 3 på topp. Han snakket om spiss. Han sa vi, han snakket om målskårer. Moses Mava er kant. Ok, han er kant. Yes. Liksom, hva prøver du å diskutere der liksom? Jeg skulle ikke diskutere. Jeg sa bare at jeg hentet noen spillere. Vi drepte rett og slett den kampen der. Da går vi videre til Rosenborg. Rosenborg og Svein Malen. Og da er det en som har signert en ny kontrakt med klubben sin. Og han går rett og slett ut og sier hva da, Kini? Slakter sitt eget lag etter Han gjør akkurat det Stefan Strandberg gjorde. Får vi se hvordan Rosenborg takler det. Hva gjør han, Kini? Han slakter dem. Ja, skjeller ut sitt eget lag for å ikke ta ansvar. Fritt fall. For å ikke ta... Oi! Hvem er det som ja. Hva er det du satt her bare, og sa forrige episode? Ja, det sier bare litt om hvor god han er. Rett inn, og etter 2 runder så tar han bare det ansvaret. En spiller som ikke tar ansvar, det sier bare hvor god han er. Hva er det du prøver å... Nå snakker vi om laget. Nei, du sa en spiller som går ut og slakter laget sitt. Ja. Fordi ingen tar ansvar. Men forrige episode så sa dere at Lillestrøm hadde Adams, og nå har de ikke han lenger. Og nå er vi skuffet, eller hva Kini som sa? Ja. Nå er vi skuffet av Lillestrøm, og Lillestrøm sa til deg, ta-da! Ja. Det er 2 helt forskjellige lag. Vi er tilbake nå. De er det. 3-0 mot Rosenborg. De skårer 3 mål på dødball. Ja. Det er jo bare elendig av Rosenborg. Ja.
Men det fortsatt bra Lillestrøm. Det bra Lillestrøm, men du kan ikke slippe inn tre mål på corner, straffer og tro du skal vinne kamp. Det er dårlig av Rosenborg. Det ingenting med Lillestrøm. Ser etter første mål så sier Selnes for noe piss. Ja, det går ikke an å slippe inn. Du kan ikke slippe inn tre mål på dødball. Det ingen som vinner kamp. Altså, Bodø Glimt gjorde det samme. De slapp inn to mål mot Vålerenga på dødball. Det er... Overfaller han? Og straffe? Keita, tror du Selnes, når det sånne ting skjer, tror han tenker, fy faen, hvorfor gjorde jeg det her? Han jo såpass urutinert at han vet at sånne feil skal man ikke gjøre på det nivået der. Det vet han jo. Men det en annen som satt her og snakket så mye om Selnes, så han får forklare hva som skjedde den kampen her. Ja, det er jo det jeg sier. De slapp inn tre mål på dødball. Hva skal du gjøre? Da må han ta mer ansvar, da. Ja, han er så god spiller som du sier. Må ta mer ansvar. Ja. Hvorfor tar han ikke ansvar, da? Vi har faktisk et lyttespørsmål. Hvorfor tar han ikke et ansvar? Han har en gjeng med unge gutter rundt seg. Kenny. Hvorfor er han ikke en leder? Vi har et lyttespørsmål der, faktisk. Ja. Og da det. Kenny, ser du egentlig på fotball? Selnes ble herja med av Berg og Grønbæk. Pluss Grønbæk løper han gang på gang. Ja. Kan ikke fotball? Spørsmålet, ser du på fotball? Ja, men altså han møter jo Bodø. Men når du ser på fotball, hva ser du på? Ja, han møter Bodø. Han møter det er mitt spørsmål i hvert fall. Han møter, hva er det beste, du ser på? Han møter den beste midtbanen i serien. Du sa han, du satt her selv, bro. Det her ja, er på han opptak. Herja. Han herja. Ja, men spørsmålet er, hva skal han gjøre? Skal han spille helt alene mot et helt annet lag? Hvis han herja, det vil si han herja mot motstanderens midtbaneledd. For han spiller i midtbaneleddet. Ja. Ok, spørsmålet der er, ser du på fotball egentlig, Kini? Fordi Grønbæk og Berg herjer med han. Ja. Det er, de sier det stikk motsatte av det du sier. Bare vent litt. Dette en fyr som ikke har spilt en hel fotballkamp på ett år. Han går inn, og han spiller mot Elitseriens... Han spiller mot en av de største Grønbæk som skal bli solgt i år. Han kommer til å bli solgt for mye penger. Den andre spilleren han spiller mot, Patrick Berg, det en landslagsspiller. Han har ikke spilt fotball på et år. Så det du prøver å si er at han spilte dårlig da? Nei, han spilte ikke dårlig. Han spilte ikke dårlig? Nei, men når du ikke har spilt fotball på et år, og du har hatt tre treninger med laget ditt, og du spiller 90 minutter. Men du snakker... Du spiller 90 minutter mot den spilleren i Eliteserien som skal bli solgt for mest mulig penger, og du møter Patrick Berg som landslagsspiller som spiller... Hva har det med saken å gjøre? Du ser hvor god spilleren er. Hva har det med saken å gjøre? For du ser at han er en god Han spilte spiller. En kamp, du snakket ut fra prestasjonene hans i den kampen. Ja. Og tydeligvis, nå finner du på unnskyldninger for hvorfor han ikke kunne spille bra. Nei. Og så var det du, den han samme personen, som satt her og sa han herja. Hvem er det han herja mot da? Ja, han spilte Forklare bra. Forklar oss hvem han herja mot. Fordi da vi har drivet oss sett på to forskjellige kamper. Fordi du sa han herja. Han er en god spiller, men slapp ja. Han litt. Ja, han er en god spiller. Men nå kommer du her med unnskyldninger for at hvorfor han ikke kunne spille bra, fordi han har ikke spilt på 7 måneder. Han spilte mot Berg, han spilte mot Grønbæk. Ja. Du snakket sist gang utifra, så dere Selnes, eller? Han herja. Ja, han gjorde det. Hvem er det han herja mot? Mot Bodø/Glimt. Han herja mot Bodø/Glimt? Ja. Men du selv satt nå og ga han unnskyldninger for hvorfor han ikke kunne spille herregud, bra. Ja, men herregud, ok, skal du gå, hvis du skal gå og se på spiller for spiller på hvem som... Men jeg sier bare det han spilte ta, mot. Ta det i betraktning. Han spiller midtbane. Ja. Så mest sannsynlig så spilte han mot midtbane. Så hvis han herja, så har han herja mot midtbane til Bodø/Glimt. Du spiller ikke defensiv midt og herja mot høyrebekken til motstander. Nei, men når du ser at det er en... Ok, han skal spille. Han har ikke spilt fotball på ett år. Det er lov å bruke huet selv. Det er lov til å ta ting og bruke det som en betraktning. Og tenke, ok, liksom det er helt sykt det han gjør. Helt sykt det han gjør? Du satt her og sa han... Sian, jeg skjønner ikke om det er jeg som er hjerneskadet, eller om han her ikke forstår noen ting. Jeg tror... Fordi han satt her og sa... Jeg kan la meg svare på spørsmålet ditt nå. Ja. Du er hjerneskadet, og han forstår ingenting. Så begge to stemmer. Ja, for det, og se på smilet til Kini da. Hæ? For da stemmer jo det for hvis du spør han, hvilken kamp er det du så? Grønbæk og Berg herje mot... Nei, det er ikke hvilken kamp han sa. Ser du egentlig på fotball? Ja, ser du egentlig på spørsmålet fotball? Spørsmålet er... Ja, hvilken kamp så han? Ser du fotball eller hører du på radioen? Jeg kan bekrefte at av oss tre som sitter her, så ser jeg mest på fotball. Da kan man minst fotball da. Da kan du minst fotball da. For hvis du ser mest fotball... Da burde du være den som sier mest riktige ting. Og det er... Når vi oss tre sier her. Det er men jo... Men det er det ikke. Alt det dere sier klippes jo bort.
Det, jeg kan forklare til de som lytter nå at denne podcasten blir aldri klippet eller redigert noe som helst. Den går rett fra innspilling og rett ut på alle de kanalene skal ut på. Du sitter her og sier at en spiller herja, og så får du spørsmålet, hvilken kamp er det du så siden du sier at han spilleren som spilte den kampen herja? Og så finner du på unnskyldninger og sier, jeg har ikke funnet på noen unnskyldning. Åh, han spilte ikke fotball på 7 måneder. Og så spilte han mot Berg som spiller på landslaget. Og så spilte han mot Grønbæk som skal selges til utlandet. Herja han eller herja han ikke, kompis? Jo, han herja. Ja. Var det Haugesund som hadde fått ny trener? I han som Keita kalte tamileren? Ja, dansken. Ja, dansken. Og han var fornøyd i dag. Jeg så han jubla som bare rakker når det kom et mål. Og de klarte 1-1 borte mot Odd. Jeg vil ikke si at det er så dårlig. Det er viktig, et viktig poeng for dem som ligger på 14. plass på kvalik. Så spørsmålet mitt er om Sorry Diarra, Biral, etter andre anstak, en av dere? Nije. Nije. Og resten av gutta overlever årets eliteserie. Keita? Det tror jeg ikke de gjør. Også. Tar Sri Lanka / Danmark. Haugesund, videre med det, til Lissel. Det gjør de ikke, ass. De ligger foran Stabæk med 2 kamper. Det er greit, de har 21 poeng, og Stabæk har 17 poeng, men det der, det holder ikke det der. Jeg ser ikke helt hvordan de skal plutselig begynne å ta masse poeng. Kini, hva er dommen din på Haugesund? Nei, jeg synes det er så... Det er jevnt der nede, da. Det er jo mange lag som... ikke vinner fotballkamper. Han spør om Haugesund. Hva er din dom over Haugesund? Ja. Nei, det er... jeg tror de holder seg, fordi de... De kommer til å vinne... De kommer til å vinne noen kamper. Det er ikke... Jeg føler ikke at... Liksom, jeg synes det er liksom... Odd Haugesund, det er ikke en kamp som inviterer til så mye skravling. Skal jeg bare gå videre til Strømskotse mot Molde? Og si beklager til alle de som eventuelt hører på som liker Odd eller Haugesund. Så kjører vi bare til vårt lag. Bare be dem begynne å heie på et nytt lag. Det er bedre. Det er mye morsommere det. Melkersen, Strømskotsets nye spiss. Jeg sa at han var god. Ikke bare god. Målet hans er jo helt vilt. Ja, han, jeg synes han er en bra spiller, altså. Bra spiss. Han kommer til å bli bedre og bedre bare. Melkersen, han er, ser som han har flere strenger å spille på som spiss. Han kan løpe i bakrom, kan møte i mellomrommet, god med ballen rettvendt, er ikke redd for å angripe, liksom føre ball mot stopperen og sånn. Det er som regel en spiller, det er tegn på at det er en spiller som, han er ikke redd motstanderen han spiller mot. Og som regel du får til mye bare av å ikke være redd for de du spiller mot. Det er mange spillere som spiller i den elitserien der som er redde for noen av de motstandere de møter. Og da begynner de å gjøre ting annerledes. Og de møter jo et Molde-lag som har fått... ja, de har jo fått litt piffen igjen. De har gjort det greit i siste. De spilte jo mot... var det Gala? Galatasaray. Og de spilte jo ganske bra mot de. Ja, eller... ja, nå forrige uke. Ja, og nå møter de jo... ja, Karabakh. Nei, det var Karabakh. De ble kjørt over. Ja, men før den igjen så var det... ja, da var det Galatasaray. Så de har jo spilt... de har spillet mot stor lag og spillet bra, og Strømskotse er ikke et lag som har prestert så veldig, veldig, veldig bra i år. Men nå klarer de å holde poeng. Strømskotse år liker å ta poeng mot de lagene de ikke skal ta poeng mot. I de kampene og det er det dere meldte før sesongen. Ja, ja. At det er sånn de overlever. Ja. Kini, som en tidligere godsespiller, du som har flest kampe for godse her, og vi tre som sitter her, hva tenker du? Hva tenker du om godse? Er det ting på gang? Nei, det er sterkt gjort da, å ta spillet uavgjort mot Molde, men det kler godset mye mer, og når de ikke trenger å ha noe ansvar for å skape sjanser og ha noe type spille for noe underholdning og sånt, sånn som laget er nå, så passer det dem bedre å ligge lavt, fordi da blir ansvaret blir mer på motstanderen, og de kan bare, de ligger, forsvarer seg, kriger og... de er vel... Så du prøver å si at det passer en bedre og, gjennom en hel sesong og ikke prøve på noe, liksom. Og bare spille for å bare ta poeng og ikke bli noe bedre som fotballspiller eller som lag. Ja, det er det. Det er sånn, hvis du ser på Godse nå, så er de er bedre på det
å ligge i forsvar enn å spille underholdende fotball. Det er like greit å bare legge ned hele klubben. Hvis du skal spille fotball og ikke prøve å bli bedre fotballspiller, eller bli bedre som lag, eller bedre som klubb. Jo, jo, men det kan, kan, gå, til det kan gå til at de prøver, men det de er gode på er... Prøver? Du skal ligge lavt og forsvare deg. Hvor mye bedre blir du av det? Ja, men ligge, bare ligge de er bak der og bare satse på at det andre laget ikke skårer mål på deg. Og så satse på at du får en eller to kontering der du skårer og får tre poeng. Hva blir du bedre? Hva bedre blir du? I forsvar da. Wow. Jeg skjønner ingenting. Nei, altså Godse er bedre på å forsvare seg enn å ha styre kampen og prøve å vinne kampen. De skaper, altså de, det er lettere for dem å ødelegge for motstanderen enn det er for dem å skape sjanser. Så du sier sats heller på, motstanderens svakheter da? Nei, jeg sier ikke at de skal satse på det, men jeg sier at akkurat sånn som Godse er nå, så er de bedre på og satse på motstanderens svakheter. At motstanderens svakheter eller feil da. Altså de er bedre på å vente på at motstanderen skal gjøre en feil og prøve å straffe dem enn å skape ting selv. Akkurat nå, sånn som Godse er nå, så mener jeg det. Brand fikk besøk av Tromsø og Bård Finne. Din spillekinne vil jeg si altså. Klasse spiller. Blir han solgt snart? Finne blir, han har jo skrevet ny kontrakt, så han blir vel i Brand ut karrieren, tipper jeg. Har du tro på det, Keita? Bare piss. Kommer det nok penger på bordet, så stikker han. Faen skal han bli i Brand hele livet for? Kan han alltid komme tilbake til Brand? Ja, det kan han. Det kan han. Men jeg tror ikke, jeg vet ikke helt hvilken, jeg ser ikke for meg hvilken klubb som er villig til å punge ut masse spenn for han er på landslaget. Hvorfor skal det ikke komme en klubb som er villig til å legge 2 millioner euro på bordet for han? Hvis Brand får 2 millioner euro for han, som er nesten 20 millioner, hvorfor skal de ikke la han gå? Jeg tror ikke de selger han for 20. Hvis, men det her har vi snakket om før, fordi Amal også... Ja, ærlig sagt, jeg tror ikke Brand selger... Hvis du får for 20... Hvis jeg hadde vært klubbdirektør i Brand da... Ja. Da hadde kommet tikket inn et bud på 20 millioner på Bård Finne. Jeg hadde puttet han på ryggen min. Du, mister. Og svømt over til andre siden. Hvem enn som... Bare om det er Kina, jeg hadde svømt dit og sagt til dem her. Ok, men bare vent litt, Braut Brunes ble solgt for 30. Og du skal si til meg at de skal selge en... Hvor gammel er Braut Brunes? Han er 23 eller et eller annet sånt. Ok, han her er nesten 30. Ja. Ja. Hva er det du prøver å si? Hva så? Pellegrino fikk et Bode fikk jo et bud på Pellegrino på 30-40 mil. Hvor mye var det? Snakker 15. Om 15. Puss da. Åja, ok, 15. Hva fader? Ja, jeg trodde det var 30-40. Bård Finne er 28 år. 15. Ok, 15 mil da. Ja, han er 33. Ja. 15 mil? Ja. Ja. Bård Finne, da er det midt i blinken med 20 millioner. Han er nesten 30. 28-29. Det er ikke, det, men la oss ta en annen teori der da. Ja. Keita sa selv at hvis en utenlandsk klubb bytte på han, eller hadde bytte på han, og han hadde sittet i Strømskose da, og de hadde nekta selv han, så hadde han hadde allerede sagt at, du også sa det, jeg er allerede der. Så bare selg meg, jeg driter i hva dere sier, jeg spiller ikke en kamp til. Hvis Bård Finne får et klubb fra italiensk klubb, Fiorentina, kompis, ikke Fiorentina, ikke glem Fiorentina. Monza, Bologna, en ikke, annen klubb. Ikke det engang, bare glem alt det der. Hvis han får 1 million euro på bordet. Ja. Det her er årslønnen. Og han nekter å spille. Og Brand får 2 millioner euro på bordet. Skål på meg, kompis. Det er en pakke der han går. Det er ikke noen vurderingssak jeg blir her ute i livet mitt. Det er bare tull. Kan Brand da si, nei Bård, du skal være her med oss, så hvis du ikke vil spille så er det helt greit, men da sitter du på benken, eller sier de, faen, Brand er ikke i posisjon til det enda. De har ikke økonomi til å gjøre det enda. Hvordan kan Brand si nei på et tilbud på en spiller som er 28-29 år på 20 millioner? Hvordan? Er det ikke sikkert at Brand har... De har jo solgt masse allerede. Og så? Bård Finne kan du erstatte, i blinde. Brand kan gå ut med 2 millioner euro og erstatte Bård Finne med i blinde. Med, ja, ok. Med hvem? Med hvem? De trenger ikke å gå ut av Norge engang. De kan finne en erstatter i Norge. Jeg vet ikke. Jeg tror ikke de selger han for... De kan hente han, hva heter han fra Godse, han spissen? Melkersen. Melkersen. Vær så god, der har du erstattet han.
Tror han ja, du har erstattet Bård Finne der med en gang. Du kan hente Melkersen med de 20 millionene. Godse hadde solgt ikke 15 hadde. Ha det bra. Ikke for å være kul mot dem. Du gir dem 10. For å være kjempesnille med dem. 10 millioner på bordet. Det hadde solgt han på sekundet. Sånn. Kan erstatte Bård Finne. Skal bli der hele. Kom igjen da. Ja, nej nej, jag tror inte de säljer han för jag tror inte de säljer han för 20 mil. Ärlig sak. Ärlig sak? Det är bara idiotisk. Vad grund till vad grunden för att de inte du inte tror att de kan de Brand hade sålt Bård Finne för 20 miljoner. Vad argumentationen din för att du inte tror det? Ja. Att det är det är en sum som det hade Brand sagt blankt nej till. Vad är grunden? Jeg tror at Brann mener at de skal ha mer for han enn 20. Hvor mye ville du gitt hvis du hadde, du som sjef, ja, hvor mye mener du han har vært? Hvor mye skal du ha for å selge han? Hvor mye mener du han har vært? Over 30. Over, ja, men Bård Finne på 28-29 år et sted mellom 30 og 40. Nå jeg kineser, ja. Kommer jeg og sier jeg kjøper din spiller, hvor mye du skal ha. Han sier han har vært 30, over 30-40, ja. Jeg sier jeg har din dumme inde. Jeg spør deg nå hvor mye du skal ha? Ja. Ikke 30-40, da gir jeg 30 da, ferdig. Ja. Ja, greit, 30 solgt. Ja, ja, men det er stor forskjell. Nei, han sier han har vært over 30. Hva slags budgrunn er der? Gi meg 30-40 mil, hva gir du da? Du gir selvsagt den minste summen. Hvis du ikke er fra Saudi-Arabia, da gir du litt ekstra. Hvis han sier at jeg gir meg 30-40, jeg sier at jeg gir deg 20. Jeg tror ikke de selger han for 20. Nei, du får ingenting for 20 lenger. Du får ingenting for 20? Skal vi få Velkrem, kan du hente for for 10, lett. Kan vi få ukas søppel først? Før vi, jeg har noen spørsmål. Vær så god, du kan dele den ut til spilleren din. Som du ville gi ukas sy til forrige uke, bare dele den ut til den. Ja, ukas søppel må være Rosenborg. Det går ikke an, slippe inn 3 mål på dødball. Ikke Selnes? Nei, det er kan laget. Hele laget, Rosenborg. Hva da, hele laget, Rosenborg? Han var ikke på banen, eller? Jo, han jo en del av det. Ja, ja. Og så går han ut og slakter sine spillere. Vänta, han gick inte ut och slaktade spelarna sina. Han slaktade laget i garderoben. Ja, hur kom det ut då? Hur kom det till avisen då? Någon har säkert hört det där, läckade då. Vad menar du läckade? Han det stod på intervjuet, han sa det på intervju. Han blev intervjuad, läckade. Hur är det läcka när du står och blir intervjuad av VG och sånt? Du står och snackar själv och så säger du efterpå att det blev läcka? Jo, han det var faktiskt i garderoben. Beklagar Kenny från Maja Keita. Nej, du måste läsa. Var är du? Det var helt feil. Og på VG. VG stod det at han på intervju. Ja, kan vi få ukas Siemens? Det bare en som kan få den. Det Selnes? Nei, det mannen. Det mannen i Bodø. Amal Pellegrino. Keita, vil du gi han en ordentlig hyllest? Eller skal Kenny få prøve seg i dag? La Kenny ta alt. Nei. Kan ikke du prøve? Vi har ikke hørt deg si det. Siden han dreit seg ut fra forrige uke, begynte å snakke her selv. Nei. Det er brun i nesa og hele pakken. Herregud, Amal Pellegrino, han skal ikke ha en. Det tok 5 dager før han ble satt på plass av sin egen spiller. Karen fortjener en statue. Han burde, ikke bare oppe i Bodø, i Drammen også. Kan, Kenny, kan ikke du prøve deg i dag, da? Spreng noen trommelinjer som hører på. Det er Keita sin greie. Gjør det, du kan ha noe fornuftig i hvert fall i løpet av den timen vi har sittet her i dag. Nei. Du har jo ikke sagt noen ting fornuftig. Du må ta den altså. Keita, gi oss en liten trubadura. Jeg legger inn noe for ukas fire mål i Eliteserien. Det lenge siden en spiller i Eliteserien. Som han sa selv, det tar det jeg gjorde i gamle dager med gutta mine i, var det 4. divisjon, 2. divisjon, 3. divisjon? 4. 4. divisjon. Tusen takk for det, sier vi da. Det er til uka nå. Allerede nå så er det cup semifinaler. Kjelsås møter Molde, andre divisjonslaget. Er det ikke det? Jo, det er det. Andre divisjon, ja. Som er i semin i cupen. Ja, de har en helt forferdelig hjemmebane. Og de møter Molde nå, og det må jeg si er fordel dem med en forferdelig hjemmebane. Det er fordel Kjelsås, ja. Kommer Kjelsås til finalen til Ullevål, eller vil du se Molde valse over dem på NRK 1 nå førstkommende onsdag? Det hadde vært kult om de gikk videre, men jeg tror Molde rett og slett
kjører over dem fra start til slutt. Ok, da hva sier du da? Cup er? Cup er cup. Cup mm. er cup. Og på torsdagen så møter Vålinga Bodø/Glimt. Og da ser vi jo at Vålinga, de dreier med hva I dag? De dreier med? Hva, hvordan gikk det med de I dag? Vålinga? I går? De spilte jo mot Bodø/Glimt I dag. Tappte 4-2. I dag, ja. Så de skal bare få... Samme behandling igjen? Ja, det blir, om ikke det blir samme behandling, det blir... Jeg tror faktisk de bare gruer seg til Tror du ikke måten. De må forberede, komme litt forberedt da? Hva skal de gjøre? Det eneste som kan skje her at en spiller kan bli historisk. Og score 4 mål en gang til. I serien. Og score 8 mål mot et lag på under 6 dager. Men nå det cup på torsdag. Ja, samme lag på under 6 dager. Kan score, hvis han skårer 4 nye mål nå, 8 mål mot samme lag på under 6 dager. Det ingen som har gjort det før. Jeg tror faktisk Vålerenga går til den kampen her. Da, jeg vet ikke hva mer jeg skal si, ja. Det har vært en merkelig episode. Du skal få lov til å si noe mer, men beklager til alle sammen som har hørt på at Kini har ikke spist tikka masala, og Keita lar ikke Kini slippe unna når Kini ikke har spist riktig. Han har bare snakket tull I dag. Så Kini ville si noen kloke ord. Jeg skulle bare høre om dere så på Newcastle mot Sheffield. Vi er elitseriepodcast, bro. Det du som ser på mest fotball her. Det ikke oss. Vi begynner å dra inn Newcastle-lin her. Synes ikke kamp. Det sjukt at tre lag rykker opp til Premier League. Og så vidt klarer å... De klarer ikke å score mål. Luton, Sheffield og... Hva du snakker om? Luton skårte mål? Ja, de skårte, men det var, jeg tror det var første mål deres. Ja, Og Sheffield har sånn 2 mål eller et eller annet sånt. Men, og Burnley. Det tre lag som rykker opp til Premier League. De klarer ikke å vinne fotballkamper. Bro, bare ta den der... følg oss på Instagram. Bare avslut den. Følg oss på Instagram og Facebook og... Jeg tar ikke den da. Andre. TikTok? Det ingen som vil si... Synes ikke dere at det sykt? At tre lag får lov til å spille 5 kamper og ikke klarer å ta, og vinne kamper I... I Premier League? Jo, det helt sykt. De skulle drept dem alle sammen. Det det du vil at vi skal si, eller hva? Hva faen gjerne på deg? Det jo sykt. Du har en dårlig dag I dag. Nei, det ikke en dårlig dag. Det helt sykt. Si jobb med Kini. Vær så snill. Det mandag I morgen. Han hater mandager. Motsett til Petter Stordalen. Så la han slippe billig unna I morgen. Ikke gi han noen vanskelige elever og ikke gi han noen oppgaver. La han bare sitte på lærerværelse og drikke kaffe. Hvis du vil vinne et gavekort på 1000 kroner på XXL, så går du inn på Instagram vårt. Og, eller TikTok-en vår Og går inn på Linktree-lenken Hopper inn på Fancy Premier League-ligaen vår Sleng inn en select-ball også Du kan få hvor mange select-baller du vil ha Nei, ikke så mange du vil ha Du får bare en okay, Ikke bare en. Så mange plutselig Det en som kommer her og sier jeg skal 10 stykker Synes du det kjedelig å høre på podcast Uten å se ansiktet til Kini Så kan du gå inn på YouTube Skriv Kini og Keita Og der han Da får du se hele episoden Med men, Kini men, på film Men før vi avslutter Hva skjer med hun der Erna Solberg? Erna Solberg og Sindre Bare driver og tasjer folk Teller penger Takk for nå Kini, si ha til folket Ciao